Nå skal vi se på det vi kaller for logaritmesetningene. Det har vi tre stykker. Og målet med å lære å kunne de, det er å kunne forenkle logaritmeuttrykk. Kanskje enklere å se for seg hvis vi ser på et eksempel. Her er et eksempel fra en eksamensoppgave. Hvis jeg ser på det uttrykket der, tre ledd, logaritmen av noen faktorer, noen potenser og noen greier, og i tillegg, en brøk her på slutten. Hva gjør jeg når jeg har sånne som dette? Frem til nå så har vi brukt definisjon på tida logaritmer til å løse enkle eksponensiallikninger. Der var den liksom matematiske definisjon, som vi kan skrive litt forenklet på denne måten her. Hvis jeg har 10 oppbygd i x der, så kan jeg få finne x ved å ta logaritmen til tallet p. Men her må jeg bruke noe mer. Og det vi får bruk for da, det er tre logaritmesetninger. Der vi skal ta den første i denne første videoen. Men tre stykker altså, som vi skal ta i denne og den neste videoen. Jeg tror ikke jeg sier så mye mer om disse nå, mer enn at vi begynner direkte på den første. Den sier, den hadde vi også i en T i fjor, jeg nevnte så vidt i alle fall, at logaritmen til a oppbygd i x der, er lik x gange logaritmen til a. Og dette kan vi bruke når vi skal løse en logaritmelikning. Jeg tror kanskje jeg først viser et par eksempel, og så senere tar vi og så begrunner hvorfor denne logaritmesetningen er sånn som den er. Så jeg har sagt mange ganger allerede i dette kurset, du kan lære deg setningene og pugge de, hvorfor de er sånn. Hvordan de er, og bruke de i rekning, og komme frem til rett svar, og få alt rett. Men det blir alltid mye enklere å huske ting, det blir alltid mye lettere kanskje å forstå hva du gjør, hvis du forstår hvorfor jeg er sånn. Men jeg viser som vanlig den begrunnelsen på slutten. Det første eksempelet vi skal se på, da er jeg nok så enkel likning ser ut som, men allikevel opp til nå så har ikke vi hatt de verktøyene. Naja, dette er da repetisjon fra 1 til egentlig da, som vi gjorde da i fjor, men gjør det litt mer grundig nå. 3 opphøyd i x er lik 4. Vi brukte for eksempel dette her når vi så på eksponensiell vekst, for eksempel rentevekst eller renteendring da. Hvis noe går ned også. Det jeg kan gjøre her, det er at hvis jeg nå tar logaritmen på begge sidene. Jeg tar logaritme her. Så tar jeg logaritme der. Så tar jeg 3 opphøyd i x der. Og så logaritmen til 4 her. Nå har jeg gjort det samme på begge sidene, og det må være lov. Når jeg har gjort dette, så kan jeg bruke den første logaritmesetningen. Der jeg ser at det da uttrykket på venstre siden, da kan jeg endre til x gange logaritme da. Altså jeg tar flytte eksponenten før logaritme. Derfor da er x gange logaritme til 3, er lik logaritme til 4. Og husk at logaritmen til 3 og logaritmen til 4 er så enkelt som å slå inn på kalkulatoren, det er et tal. Så da vil jeg si at både dette og dette er et tal, og da har jeg x direkte. Så x nå er lik logaritmen til 4 delt på logaritmen til 3. Dette fikk jeg jo da ved å dele på logaritmen til 3 på begge sider av likhetstegnet. Så x er lik logaritmen til 4 delt på logaritmen til 3. Slår jeg da inn på en kalkulator,
så får jeg 1,262. Vi lærte i fjor, egentlig så lærte vi kanskje ikke første logaritmesetningen, men vi lærte oss at hvis vi har en likning som ser ut sånn, der x er eksponenten, så er løsningen lik sånn. Vi på en måte hoppte litt over den her, selv om jeg vet at jeg i hvert fall gikk gjennom den og snakket om hvorfor han var sånn. Men her ser vi altså den første logaritmesetningen vi bruker for å vise dette. Hvis jeg nå skal se på ett eksempel til, så er det hentet fra en eksamen der vi ikke skal rekne et tall. Dette er fra del 1, og ingen kalkulator. Så ber de oss å lage en formel for x når y er lik a minus b opphøyd i x. Så skal vi etterpå forklare hvorfor y er mindre enn a. Så det er jo egentlig bare å løse denne likningen for x. Det er ikke verre enn da. Begynner med y er lik a minus b opphøyd i x. Ok, så snur jeg litt om på det. Tar b'en over her. Da får jeg b i x det er lik, hva blir det da? A minus y. Ja. Og så gjør jeg det som jeg gjorde i stad. Tar logaritmen på begge sidene. Og da kan jeg flytte x ned her. Den går ned før sånn. Da får jeg x ganger logaritmen til b er lik logaritmen til a minus y. Og så til slutt da, så deler jeg bare kort og godt på logaritmen til b på begge sider. Og står igjen med x'en isolert. X er lik logaritmen til a minus y del på logaritmen til b. Så skulle vi begrunne da hvorfor y er mindre enn a. Og da er altså y mindre enn a fordi altså y kan ikke være mindre enn a. Eller y er mindre enn a, for da at vi ikke kan ta logaritmen til et negativt tall i uttrykket. Da er det da log a minus y. Blir y større enn a her, eller lik a, da får vi 0 eller negativt tall, og da går det ikke. Så, da var da den første logaritmesetningen. Nå skal jeg gi resten av videoen. Det tar ikke lange tid, det er en veldig kort begrunnelse. Begrunne hvorfor første logaritmesetning er som man er her. Og her er det en ting vi får bruk for, og da er denne her. At 10 opphøyd i logaritmen til p, det er bare tallet p selv. For alle, altså, logaritmen til et tall er da jeg må opphøye 10 i for å få tallet. Tenk litt på den og snu den etter frem. Det er ikke nødvendig heller å forstå hvorfor akkurat det er sånn som det er her. Men det er det. Det må være altså dette tallet selv. Den får jeg bruk for. Så ser vi bare på et helt praktisk eksempel. Nå sier 5 i andre. Og så setter jeg da er lik og svaret her borte. Ok, så bruker jeg denne her. Nå sier jeg at det er p-en min her nå, det er 5 i andre. Da må dette her være lik 10 opphøyd i logaritmen til 5 i andre. Sånn. Den kommer ifra denne her. Vi lar p være lik 5 i andre. Men jeg kan skrive om den på en annen måte. Jeg kan la 5 i andre, så
ser jeg bare på datatallet der, så ser jeg at det 5 er det samme som 10 opphøyd i logaritmen til 5. Og så er det da som skal opphøyes i andre. Bruker jeg potensregel på denne her, da har jeg en potens inn i en potens, og da skal jeg gange sammen eksponentene der. Da får jeg 10 opphøyd i 2 ganger logaritmen til 5. Hvis jeg nå ser, jeg begynte med det samme begge plasser, har bare reknet meg om, brukt de reglene jeg kjenner, og så har jeg fått to uttrykk her som er litt forskjellige. Men da må de jo være like, disse to. Det er 10 opphøyd i ett uttrykk, og så er det 10 opphøyd i et annet uttrykk. Så hvis jeg ser på det, må dette være lik da. Det gir logaritmen til 5 opphøyd i andre, lik 2 ganger logaritmen til 5. Altså dette eksponenten her oppe, den flyttes frem til han står før logaritmen. Ikke noe sånn veldig vanskelig akkurat den der. Den kan jeg bruke generelt. Bruk A i XT. Bruk reknereglene for potenser og for definisjon på logaritme. Og da har vi vært igjennom logaritmesetningene. Da er det to til. Det var den første. De andre tar vi nok så mye kjappere. Men nå hadde vi gjort et par eksempel også i denne videoen. Så vi øver oss litt på å rekne på disse, og så blir vi gode på å forenkle logaritmeuttrykket etter hvert.